Vi står overfor en av de største krisene i norsk kringkastingshistorie. Vi altså i ferd med å gå tom for kjendiser på norsk sokkel. Vi har hatt et overforbruk av kjendiser i mange år. Vi burde ha sett det tidligere, når til og med Staysman er en del av gullrekka. Når danserne skal vi danse er mer kjent enn kjendisene. Vi er nødt til å legge ned samtlige kjendisprogram. Men det er jo døden for gullruten hvis du legger ned alle kjendisprogrammer. Det må da finnes noen steder vi ikke har lett etter kjendiser enda. Hva med Lofoten og Vesterålen? Vi har prøvd alt. Nei! Jeg, Sigrid Bonde Tusvik, skal komme meg ut av denne lykkeland-bobla og finne nye kjendiser! Hei, Tom! Vet du hvordan jeg kan finne nye kjendiser? Jo, du, på 60 grader nord så er det en gård som dyrker fram kjendiser. Går du 4 kilometer i nordvestlig retning, kan det hende det blir en kort og fin tur. Men roter du til med navigeringen, så er det ikke sikkert at du kommer fram i det hele tatt. Nei, men jeg finner jo det på den her. Ja, men det er også en del oppgaver du må løse underveis. Ja. Og du har muligheten til å bruke zipline, ja. Padle kajak. Er det her dere gror kjendiser? Ja, vi gjorde det før. Men folk ville ikke ha økologiske kortreiste kjendiser lenger. Hmm? Noen ville ha en sånn halvfabrikat produsert på hotellet i Mauritius og Mexico. Skjønner. Men i vårsesongen har man hatt suksess med å pumpe liv i gamle, glemte kjendiser. Ja, men det er jo det som er problemet, Gaute. Vi trenger nye kjendiser. Ja, men kanskje du kunne tenke deg å være... Nei, glem det. Ja, du kunne trengt litt folkelig appell, du også da, surmusa. Hallo? Hei, Sigrid. Det er Tore Pettersson som ringer. Du, jeg hører at du ser etter nye kjendiser, så jeg tenkte jeg kan jo være med. Tore Pettersson? Men du er med på alt. Nei, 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 ikke tenk på det. Jeg har tid. Vent litt, jeg skal bare sjekke kalenderen min her. Å, søren, da har jeg den middagen med Anette Bø Schartzwein og Tommy Sharif. Og det er fredag fri... Nei, da er jeg lomma på Silje. Søndag skal jeg inne på. Å, det er en sånn herlig debatt. Jeg skal inne og være litt irritert. Ok. Dette er ikke det. Før var det jo masse kjendiser. Kanskje jeg med dagens teknologi klarer å klone gamle kjendiser? Hvis jeg bare finner DNA. Der er det, Solveig. Har du funnet noe? Nei, nå har vi så sjekket alle kostymene i NRK for gammel kjendiser. Og ja, vi har ikke funnet noen ting. Hæ? Ikke noe gammel moro på Bobbysocks? Nei. Med Fleksnes? Nei. Hva med han her, da? Ikke så mye som en dråpe. Det kan ikke være maskinen der gaten, da. Maskinen? Ja. Nei, den virker, den. Du er jo et levende bevis på at man kan rekruttere kjendiser fra idretten. Det må jo være den beste løsningen. Det funker jo bare 100 ganger, Sigrid. Og problemet er jo at hvis det først går galt, så kan det gå skikkelig galt. Går det bra? Ja, det går helt fint. Åh, nå blir jeg lettet. Når man først skal kjøre over noen, så er det den eneste levende ulevende i norsk TV-bransje. Det er mange zombie-kjendiser i norsk TV, Sigrid. Folk som lever videre på 4-stjerners middag og God morgen Norge, selv om karrieren har vært død i årevis. Så da er det enda færre kjendiser enn jeg trodde. Jeg fant ikke noen løsning. Da blir vi nødt til å legge ned alle kjendisprogrammene, da. Camp Culinaris, Stjernekamp, Bit for Bit. Er Bit for Bit et kjendisprogram? Jeg har det! Hvis vi sier at folk er kjendiser, så vil alle tro på det. Og så kan vi bruke dem til hva som helst, selv om de ikke har noe talent. Jeg kan bare påstå at de er kjendiser, og så kan vi bruke dem til hva som helst, selv om de ikke har noe talent. Vi kan bruke hvem som helst, i hvilket som helst program. Hun er stygg, hun er feit, hun er bleik, og nå er Hilde Aas med oss direkte fra Midtøsten.